Velkommen til Vangrosfilm. Jeg heter Leif Egil Solberg, og i dag er vi på tørrfluefiske. Vi er oppe på Merkedammen i Re. Fantastisk flott vann. Det er abbor og fine brunere å få i dette vannet. Jeg har vært her før, både med og uten bellebart. Og jeg har vært her mye med barna da, og de har fått mye brunere. Et lite stykke der borte, så er det veldig fint å stå på en sånn myrkant og så kaste over. Så har jeg med meg bellebarten i dag, så jeg tenkte jeg skulle ta en liten svippkur med den også, for å se om det er noe øret å lure. Det er noen fine partier på baksiden der. Utstyret jeg bruker i dag, det er en Hardy Sadov, klasse 5. Og ultralight er snelle. Lett og fint og fantastisk å kaste med. Nå har du vært her ute og fisket. Har du fått noen fisk? Ingenting. Jo, det gjorde jeg. En bitteliten abbor. Men den var så liten at jeg merket den ikke før jeg begynte å padle inn. Men det har vært en del, det har vært en del napp. Jeg satte på en stankelbein av alle ting. Og da begynte det å bli litt fest rundt flua. Men nå baker det rett ved land der. Men jeg klarte ikke å lure dem i det. Men det er jo fantastisk der oppe, så hvem bryr seg? Who cares? Du har vært borte fra filming og alt mulig en måned. Hva er det du har drivet med? Laksefiske. Rett og slett laksefiske. Jeg tok en tur til Vestlandet. En bittelite elv, Vorma. I Tutlandsvik. Og der var jeg først sammen med broren min. Så besøkte vi en kar, Ole Petter Nikolaisen. Fisket sammen med han. Og jeg hadde jo spurt om man kunne være så snill og så vise meg noen spotter i elva. Og det gjorde han. Vi kom frem, gikk ned. Så peker han, ja, kaster litt i den kulpen der, du. Trer jeg på mark. Et kast, to kast, tredje kastet, boom, der sånn. 3,8 kilo. Og det er ikke så stort. Men når du fisker en bittelite elv, som er 10-15 meter bred, og masse stryk og stram, det er bare helt fantastisk. Kvelden. Nå var det kvelden.
Men se da, Robert. Se da. Det er helt fantastisk. Se alle de baka der ute. Ja, men når jeg fløy med droner rundt deg, det vaka rundt deg hele tiden. Du fisket i helt andre retninger, så... Du så fisken? Nei, jeg så jo ikke fisken, men jeg så vaka. Ja. Ja, det er masse fisk her. Ja, men... Fisk av fisk. Fisk av fisk. Nå har jeg vært ute en drøy time med bælebåten og stanger. Jeg har bare én ting å si om dette oppsettet her. Det er helt fantastisk. Lina flyr silkemykt. Helt fantastisk. Vurderer du en Hardy Shadow, så kan jeg med deg hjerteligste anbefale dette oppsettet. Laksefiskeruster. Hvis du trenger stang, snelle, søkke, kroker, spinner, sluk, hva som helst, det finner du hos M&M Fiske. Og du som er fluefisker, de har vanvittig mye utstyr til fluebinding, spesielt hvis du skulle trenge det. Ta turen innom, de venter på deg.